Om høsten sover vinter under brune, frosne blad. Han smiler, vet han snart skal skjule alt det sommer ga. Og du skal fange hvite fnugg med tunga, kjenn de smaker. Raggsokk, iskrystaller og et snev av pepperkaker. Nå drømmer han om røde neser, snø som falt i fjor. Om lysløyper og gløgg og sine egne dype spor. Om isroser på vinduet og nek til meis og skjære. Å tenne adventslys og sette tunga fast i gjæret. Snart skal vinter våkne, gjøre verden hvit og grå. Gløtte ned mot oss og hviske, varm hverandre nå. I kulla sover våren under pledd av frossen jord. Han puster liv i dype røtter, frø og alt som gror. På taket glitrer skaresnø, men senga hans er lun. Et rede kledd i gåsunger og myke lerkedun. Etter høsten sover, kommer vinter. Aldri skal de snu. Er det vinter, sover våren. Og snart sover du.